Det er en elektrisk selvkjørende automatisk varebil. Den kjører ikke så fort, den stopper når den skal, og den kan frakte alt, også dagligvare. Vi har teknologien, vi som kunde og samarbeidspartner og kjøper av den teknologien, vi er klare. Det vi trenger, det er å regulere og åpne for det. Det vi ser her, det er ikke bare teknologi eller forretning, det er kjempestore både politiske og samfunnsmessige konsekvenser. Og så får vi se hvor raske vi er til å sosialisere det og regulere det. Ja, vi er nå i den fantastiske situasjonen at vi ser at industri og næringsliv er en drivkraft og har en prosess fremover som er rask når det gjelder å få ny teknologi på plass og tatt i bruk. Da er vår viktigste rolle å sørge for at regelverket følger med, at det ikke er forbudt å ha sånne kjøretøy på veien, men at vi faktisk gjør det mulig. Vi kommer til å levere nytt lovverk til Stortinget til våren, og håper at de vedtar det før sommeren, nettopp at Norge skal være et spennende sted å teste ut teknologi og ta den i bruk. For forbrukeren betyr det ikke så mye om bilen, maten kommer i en selvkjørende eller med en hyggelig sjåfør. Men, så det vil være mer en transport- og miljømessig sak, men det at man kan bringe ut ting automatisk alle tider av døgnet, alle steder, vil være for forbrukeren en kjempefordel. For meg som er kolonialkunde allerede, og har brukt både hentepunkt og hjemlevering, så vil dette forenkle ikke bare for meg, men for veldig mange andre. Så det vil løse utrolig mye av hverdagen.